Daniel Haaland, stillingen 1-2. Det er avspark til FC Show. Hva tenker du, og hva skjer videre? Nei, jeg ser keeperen loffe bakover. Han sto langt ute. Så sier det Christer Rimestad da, at bare touch han, så legger jeg han til rette, og så skyter jeg. Og der fikk jeg den buen jeg ville med vinden, akkurat sånn jeg hadde planlagt. Har du skåret tilsvarende mål før? Aldri. Jeg var nærme i Tyrkia, men da var det ispilt, og fant jeg opp noe som var helt utrolig, og med å shippe han fra 35 meter med utsida over keeper, men det der har jeg ikke opplevd før. Så du har prøvd på dette før? Du har tenkt at dette skal du klare en gang i fremtiden, så gjorde du det i dag? Ja, mange ganger så har jeg sagt det, i poolturnering også, og da har jeg sagt at touchen så skyter jeg, men da skjeller de meg ut og bare babler og snakker. Nei, vi spiller den bak sånn som vanlig, så kommer det lange. Det er jeg ikke så spesielt fan av. Når jeg ser keeperen stå på det holdet som han sto, så er det bare det chipper han. Ja. Men nå kan jeg gjøre meg. Jeg er dødsleden også. Per Erland Hansen, har du noen gang sett et lignende mål i 4. divisjonen? Nei, jeg har faktisk ikke det. Det er vel kanskje en typisk Daniel-sag. Han har gjort lignende ting tidligere, det har han. Og, så du er ikke overrasket av den type mål? Nei, jeg er ikke overrasket i hvert fall at han prøver. Det er jo gjerne flere andre som prøver også, men Daniel prøver på sånne ting. Han, når det lykkes, er det fantastisk. Vi har gode minner fra Tyrkia-turen, hvor han hadde et vanvittig mål mot nettopp Hana. Så det, nei, det er gutten som kan gjøre de store tingene. Det er det ingen tvil om. Lykke til, vi har gratulerer med årets mål. Takk skal du ha.